Ja, det høres ut som det er brukbar stemning ute her nå. Har dere det bra? Ja! Ja, det er godt å høre. Vi var litt sånn småengstelige før vi skulle begynne her i kveld. Altid sånn at jeg da har hovedansvaret for å gå på scenen og høre litt på stemningen sånn på baksiden av teppet før vi begynner. Jeg var så stille her i kveld, så jeg var redd det var sånn evalueringsmøte i Senterpartiet. Men, da går det veldig bra med Landstein om dagen da. Etter at han har blitt kulturminister, så kommer Norge rundt og var i 3 timer. Og resten av kvelden, den skal vies landbrukshalvtimen. Jeg vet ikke om dere har fått med dere at vår nye kulturminister har tenkt å gi ut et nytt fagblad. Det nye fagbladet hennes, det skal hete Playboy. Og første sideoppslaget der denne uken, det er vi besøker bønder og småbrukarlaget. Og Per Olof Lundteigen avslører, jeg driver også med dyr. Og når vi først står her og snakker om politikere, jeg vet ikke om dere har fått med dere at vår nye statsminister Kjell Magne Bondevik, populært kalt Televimsen, han har begynt å røyke sigar. Den røyksida, vet du! Det har vært en hellig ånd, det vel. Nei, men dere... Altså, fra sprøk til alvor, det kan jo ikke være så lett å være politiker bestandig heller, hvis vi tenker oss om, altså, hvordan er verden ser ut for tida? Vi har altså 27 forskjellige kriger gående rundt omkring på jorda, og tar de først pause ett sted, så barker de løs et annet, og sånn har vi drivet på enda lenger enn, ja, enda lenger enn mot i brøstet. Så spørsmålet, det blir jo da, hvordan skal vi få slutt på denne her dævelskapen? Og der er det jeg kommer inn, for dette her, det har jeg nemlig svaret på. Dette har jeg tenkt veldig mye over. Og jeg prøvde å si fra til politikere våre også, men de vil jo ikke høre på meg, naturligvis. Men ålreit, jeg skal fortelle dere som sitter her nå, hvorfor det er så mye problemer i verden. Det er rett og slett for få nordmenn på jorda. Jo. Nei, men altså, tenk etter selv hvis Midtøsten for eksempel hadde vært befolket med sunnmøringer. Du vet, de hadde jo vært så travelt opptatt med å lage møbler og spekesille at de hadde ikke hatt tid til å slåss. Eller du kan ta Libanon, hvis Libanon hadde vært full av totninger, da. Ja, ja, de hadde jo strevet så fælt med den hjemmebrenten sin at de hadde ikke orket å brenne ned noe. Og dere, vi vet jo det at vår Herre, han var i kjempeslag den dagen han skapte oss nordmenn. Og vi vet at rota til mesteparten av all dævelskapen på jorda, det stikker i det at folk skal erobre nytt land. Men hvordan ser det ut på de plassene som nordmennene har erobret av? Har du tenkt over det noen gang, eller? Mine damer og herrer, det finnes jo ikke fredeligere plasser i hele den vide verden enn på Nordpolen og Sydpolen. Jeg vil altså se hvordan de driver på borte i Kambodsja, nede i Zaire og sånne plasser. De skriker at det mangler mat, det mangler rettferdighet og det mangler forsyninger. Og det er meget mulig det, men egentlig så er det nordmenn de mangler. Jo, men altså, du kan ta Iran. Ta oss og send 100 gærne bergensere ned til Iran. Det er ikke en Khomeini-jævel i hele verden som hadde greid å komme til jorden. Ja. Altså, så jeg ser problemet her, jeg ser flaskehalsen, det er ikke nok nordmenn. Og det, dere, det er jo bare en løsning på. Så når vi er ferdige her nå... da er det rett hjem, åtte køys, for dette her, folkens, det gjelder verdensfreden.